Jeg heter Jens Åge Sur, og jeg bor i Alta, født og oppvokst her. Og har jobbet i hele mitt yrkesaktive liv, eller mesteparten av yrkesaktive liv, innen A-etat, og i dag, det heter jo Norsk velferdsetat, NAV. Og når jeg var ferdig med den utdanningen i 85 og kom til Alta, så var det slik at jeg i 1975 hadde en onkel som var ledig i Alta om en turlag. Og han sto for å få bygd en hytte i Bojobeski, hvor turlaget ønsket å føre opp en gamme. Der hadde vært en poststue helt siden begynnelsen av 1800-tallet, i forbindelse med denne postruta mellom Alta og Karasjok. Så han fikk jo bistand fra Forsvaret, fra Porsamoen, soldater som hjalp til å stikke ut torv, og bygge opp en gamme der som ble ferdig sent på høsten i 75. På våren i 76 var jeg med min nåværende svigerbror på tur der oppe, og vi gikk på ski der og koset oss, og gamma var fantastisk å bo i. Det var jo egentlig en hytte som var torvbelagt. Som sagt, når jeg kom tilbake til Alta i 85, så begynte jeg å bygge hus her i Saga. Og på våren i 88, mener jeg det var, så tar jeg en tur til Stabbursdalen. Og drar opp dit hvor den gamma er. Og fikk jo nærmest sjokk det jeg fikk se. Det var trassige greier. Torva var segget ned på veggene, og ovnen var delvis ødelagt. Ytterdøra var revet løs av hengslene, og det så ut som et ruin alt. Og jeg begynner å undersøke hva som skjer når ikke turlaget tar vare på gamma. Da visste jeg at de hadde ligget brakk i flere år. Og jeg fikk kontakt med sist valgte leder, og arkivet og post. Det var 2 banankasser, og der fant jeg jo post for flere år som overhodet ikke var åpnet. Jeg fikk medlemsliste fra Turistforeningen, og innkalte da medlemmene i Alta til ekstraordinært årsmøte, og det var rundt 200 medlemmer i turlaget da. Vi fikk turlaget i drift og rev gamma, og søkte midler fra Arns legat, og tippemidler, og fikk sponser fra næringsliv, og fikk bygd opp en brukbar hytte der som er oppdatert igjen på midten av 90-tallet. Og den er mye i bruk. Folk som går Norge på langs, overnatter gjerne der. Postruta går forbi der. Men alt har en ende, så nå skal den rives, og det skal bygges opp en ny, stor, fin hytte der. Det er gjort vedtak i turlaget nylig om det. Og da er det en epoke som går over i en nyere epoke. Og turlaget er blitt en stor, kraftig organisasjon med rundt 600 medlemmer. Vi har Haldetoppen, vi har Reinbukkelvhytta, og vi har Sarveshytta som vi har kjøpt fra Hjelpekorset. Så når jeg gikk av som leder i 1999, så var jeg trygg på at turlaget kommer til å ekspandere videre og bli godt ivaretatt. Så det er jeg veldig glad for. Og for de årene jeg jobbet med turlaget, fra 88 til 99, så ble jeg også utnevnt som æresmedlem, og det har jeg satt stor pris på, og prøver enda å bidra med litt dugnad når det trengs. Så det var det om Alta om en turlag. Så kan jeg fortelle en liten sånn julehistorie fra Alta. Det handler om Borrasnissen. Borrasnissen, det var mor min. Hun kjøpte gjerne gaver til barnebarn og barn. Hun begynte å handle inn på loppemarkedene allerede i august, eller når det var salg, så kjøpte hun billige ting. Så hun hadde et soverom på loftet som var full av julepakker. Så nå var jeg ferdig å skrive navnelapp til barnebarn og barn, og så hadde hun enda mange ting. Så da begynte hun å skrive på pakkene at det var fra Borrasnissen. Og Borras, det er jo her fra
saga opp på fjellet, så heter det borra, storborra. Så var det et tilfelle hvor en litt eldre bror av meg, han hadde jo 2 barn, og de begynte nå, en del klær de hadde begynt å bli litt trang, og de ga det til et loppemarked. Og selvfølgelig var mor min på det loppemarkedet. Ja, hun tok jo og kjøpte det som var der, som hun så nøtte i de der klærne som bror min hadde gitt, at de passet nok til Rolf Erling sine barn. Hun pakket dem godt inn i fint julepapir og skrev at det var fra Borrasnissen. Så julaften når Rolf Erling deler ut gavene, så sier han, ja, her er fra Borrasnissen, og gir til de barna, og de pakker opp døde klær som de faktisk har brukt i flere år, og som har gitt til det loppemarkedet. Så hun flyttet etter hvert, hun ble for gammel til å styre med det her gavene, så jeg overtok rollen som Borrasnisse. Og det har jeg vært i mange år på jobben. Før jul hadde vi ansatte, en slags juletrefest for ansatte med barn, og jeg har også vært hos naboer og bekjente, og delt ut gaver og kommet i julekostyme og strisekk med gaver, og delt ut julaften. Og det har de satt pris på. Jeg har også fått gaver fra dem da. Det har kunnet vært noe, ja, en liten flaske med noe godt i, eller andre ting. Men jeg begynner jo også å dra litt på årene, så jeg blir nok å trappe ned som Borrasnisse, men ikke helt. Noe må man jo sysle med. Så det var historien om Borrasnissen i saga. Jeg kan fortelle en liten julehistorie fra Kautokeino. Dette var i jula 1966. Jeg var 8 år gammel, og var hos min onkel Georg Christensen i den jula. Han bodde i Sjabarasjokka, og hadde en collie som heter Cæsar. Og det endte med at jeg fikk etter hvert sett svensk TV. Han hadde bygd en kjempeantenne på taket, og fikk inn en litt sånn grumsete svensk TV. Og ifølge han Georg så var det ingen i Kautokeino som hadde TV, men det kunne jo være. Men uansett, det var jo veldig spennende, man så jo på alt. Og så holdt på han å ferdigstille transformatorstasjonen, som er på andre siden av elva og Øverbygda. Og vi kjørte med skuter til Nord-Troms kraftlag der fra Morten, og ned på elva, og så opp til transformatorstasjonen. Og det var en bollevarg med 8 hester ILO-motor. Og som sagt, jeg var jo bare 8 år gammel, og fikk sjansen til å kjøre den skuten. Etter hvert så måtte han sitte på sleden når jeg kjører. Så det var det. Og da, det året så var det nok ikke mange i Kautokeino som hadde skuter. Det var Arvid Dahl, lensmann, Postmann hadde det, og Nord-Troms kraftlag. Så når jeg kommer på skolen etter jul, så spør læreren hva vi har gjort i jula. Og jeg forteller at jeg har vært i Kautokeino i jula, og kjørt både skuter og sett svensk TV, og nei, det der, den trodde ikke de nådd på dem. Jeg ble betegnet som en lystløgner. Men sannheten er der. Det var julehistorie fra Kautokeino. Så kan jeg fortelle en liten artig sak fra Kautokeino, for jeg har jo, som guttunge og unggutt, så har jeg vært mye i Kautokeino somrene og jobbet. Så i 70-71 så hadde jeg sommerjobb på Kautokeino camping, som i dag er Arctic Motel og camping. Og jeg sto en del i kiosken der om kveldene, og også i kiosken opp ned brua til Morten M. Clemensen i kiosk. En som heter Torfinn Hetta, han var gjerne nesten hver kveld innom kiosken og kjøpte is. Han var glad i is. Og samtidig som det der, i de dagene der, så var det et helikopter som fløy over Øverbygda og landet på en sånn hylle ned for fjellstua, som var mellom kiosken til faren hans, Inge Mortensen, og fjellstua. Så en dag når helikopteret flyr over campingplassen og landet der, så syklet jeg ned, fikk kontakt med piloten, og begynte å mase på han om jeg og en kompis fikk leie tur. Ja, han var ikke helt med, og mente at vi hadde ikke råd til det. Men vi spleisa jo, så vi ble enige at dagen etter,
på ettermiddagen, så skulle han fly en tur med oss når han kom. Han fløg for en geolog. Og det ble tur på oss, og vi fløg til Auchi, og på tilbaketuren så fløg vi over fotballbanen, og Kautokeino spilte kamp mot et eller annet lag der på ettermiddagen, og keeperen på det laget som de spilte mot, han ble å kikke opp på det helikopteret, og Kautokeino skårte mål til stor jubel. Så vi gjorde en god gjerning der med den helikopterturen. Hvordan resultatet av fotballkampen ble, det aner ikke jeg. Så det var en liten sånn artig sak fra Kautokeino med helikoptertur. Og Bell 45, det er ikke mange i dag her i Alta og Kautokeino som har fløyet med Bell 45, det kan jeg garantere.